Hei, og velkommen til dette Bluebeam-webinaret med oss i Neso. Mitt navn er Mats, og jeg jobber med BIM og digitalisering i Neso og for våre medlemsbedrifter. Dette webinaret kommer til å vare ca. en time, og skal i all hovedsak dreie seg om hovedfunksjonaliteten i Bluebeam inn mot entreprenører. I tillegg til det så skal vi også se litt på hvem er Bluebeam, og litt om hvordan Neso er involvert i prosessen. Vi ser litt om Bluebeam, så er det slik at Bluebeam er per i dag et Nemetschek-eid selskap. De har altså kjøpt opp, det startet som et individuelt selskap rundt 2002. Og jeg mener det var i 2014 at det ble kjøpt opp av Nemetschek-gruppa som en sånn stormakt innen programvare. Jeg er blant annet Graphisoft og Derofus med flere, så der er Bluebeam under en veldig sterk digital paraply. Når det gjelder oppstarten til Bluebeam, så var det som sagt i 2002 i Sverige. Tok for alvor av et selskap som heter Acom, som er over 50 000 ansatte. Begynte å ta i bruk programmet og kom med veldig gode tilbakemeldinger, også en del kritiske tilbakemeldinger som gjorde at utviklerne da fikk spissa programmet enda mer. Per i dag så har det ulike kontorer rundt i verden. De har et kallet regionalt hovedkontor i Stockholm i Sverige, og så har de også hovedkontoret sitt i Pasadena i USA. Når det gjelder lisenstypene til programmet, så er det slik at Bluebeam Review, Bluebeam er selskapet, Review er programmet. Review kommer i tre ulike versjoner. Det er da standardversjon, det er CAD-versjon, og det er ekstremversjon. Så er det slik at de her tre ulike programmene, de vil også ha ulik funksjonalitet og så klart ulik pris. Når det gjelder lisenstyper, så er det slik at Bluebeam opererer med en lisensiering der du første gang når du anskaffer programmet, så kjøper du rett og slett programmet, og du får det til odel og eie. En engangskostnad på x antall kroner. Og så er det sånn at du kan velge å kjøpe en vedlikehold eller en oppgradering. Og da er det sånn at du betaler en årlig sum med penger for å oppgradere fra versjon 19 til 20 eller 20 til 21 og så videre. Men den er da valgfri, og det er man ikke tvunget på noen som helst måte til å kjøpe. Når det gjelder prisene til Bluebeam, så er det slik at vi i Neso har en avtale med det selskapet, og for våre medlemmer så selger vi det da fra 2800 per bruker som en engangskostnad. Og så tar vi da fra 950 årlig kostnad i vedlikehold og oppgradering. Og det er da for en sånn standard lisens per bruker per maskin, og så finnes det en rekke andre muligheter man kan benytte seg av i forhold til open licenses og den biten der. Yes, vi skal se litt på programmets styrker, for det er jo sånn at Bluebeam har jo en rekke konkurransefordeler, vil jeg si, overfor andre lignende program, og i all hovedsak så dreier det seg jo om standardisering og deling av informasjon i programmet. Bluebeam har et veldig sterkt oppsett på det her med å kunne predefinere og lagre og dele de innstillinger man har gjort, slik at man gjør jobben en gang, og så står man fritt til å benytte seg av den andre, tredje, fjerde gang og så videre, uten at det skjer spesielt store endringer eller at man må bruke tid, ressurser og krefter på det. Det inkluderer en skybasert tjeneste som heter Bluebeam Studio, tilnærmet ubegrenset lagringsplass, hvor man da kan laste opp ulike filtyper, ikke bare PDF, men også Excel, Word, IFC og så videre. Laster det opp i Bluebeam Studio, og på samme måte som alle andre skybaserte delingstjenester, så kan man invitere folk, styre tilgangskontroll, adgangskontroll, hvem som har ulike rettigheter, og så videre. Så Bluebeam Studio, veldig fin funksjon.
BlueBIM er også et veldig smidig og effektivt system for mengdeberegning eller materialuttrekk, som vi skal komme mer tilbake til i de videoene vi skal se etterpå. Det har også en rekke smarte funksjoner for generell dokumenthåndtering. Det kan være lagring av dokumenter, det kan være sortering, kategorisering, innsetning av linker, bilder, andre metadata. Så der har BlueBIM et veldig godt system. I tillegg så har du en app-løsning for iPad eller Windows tablet, hvor du da kan benytte det som en, rett og slett som en applikasjon, og ta det med deg ut på byggeplassen, hvor du kan på en enkel og grei måte forholde deg til PDF-tegninger og være sikker på at du bruker den siste revisjonen. Helt til slutt så har det en veldig fin integrasjon med de andre programmene, eller de andre systemene vi benytter i dag. Sånn at det har en fin plug-in-løsning mot både modelleringsprogram, e-postprogram, webbrowser, og så videre. Sånn at det gir mer verdi da, i programmet, vil jeg si. Ja, så vi skal se litt hvordan Neso er involvert i denne prosessen. Det er jo slik at Neso per i dag er en sertifisert forhandler og kurstilbyder av BlueBIM Review. I praksis betyr det at alle våre medlemmer, for så vidt alle andre også, kan ta kontakt med oss for å bestille en lisens og eventuelt kurs og opplæring i programmet. Vi skal se litt på bruksområdene til BlueBIM. Og det er jo slik at BlueBIM er jo i all hovedsak et PDF-program, et 2D-program, men med veldig utvidet funksjonalitet i forhold til å bære med seg denne metadataen, som vi snakker om, linker, bilder, annen type informasjon. Vi har en rekke funksjoner listet opp på tavla mi her, som ingeniør, eier, arkitekt og så videre, og alle de her står selvfølgelig helt fritt til å benytte seg av BlueBIM, og det er også en veldig kjent funksjonalitet i programmet i dag, at de fleste yrkesgrupper i et byggeprosjekt benytter seg av BlueBIM og har veldig godt utbytte av det. I all hovedsak så skal vi se på hvordan entreprenør kan og bør benytte seg av BlueBIM Studio. Og her har vi da fem ulike videosnutter som går på dokumenthåndtering, revisjonshåndtering, mengdeuttrekk, riggplanlegging og kommentarer og kommunikasjon. Det kommer til å fungere på den måten at jeg spiller av videoen, og så kommer vi tilbake her imellom videosnutter. Da ser vi litt på dokumenthåndtering og BlueBIM Studio. Det første vi skal snakke litt om er jo den generelle layouten i BlueBIM. Det kan jo for mange virke litt spesielt med alle de her funksjonene og knappene som man har tilgjengelig når man første gang åpner BlueBIM. Men det er jo et litt sånn tveegget sverde der, fordi med utrolig mange funksjoner og god funksjonalitet i programmet, så får man også nødvendigvis mange knapper å trykke på. Men det som er en av styrkene til BlueBIM i alle fall, det er jo at man har muligheten til å endre på layouten akkurat sånn som man selv ønsker å ha den, og med akkurat de knappene og de verktøyene som man selv ønsker å ha tilgjengelig i sin layout. I tillegg til det så kan man også ta tak i de her ulike verktøyene, og så kan man flytte og dra de rundt på skjermen og plassere de der du ønsker å ha de. Og så når man er fornøyd med sin egen layout og sin egen profil, så kan man bare gå opp på review, og så kan man velge profiler, og så kan man lage det som sin egen favorittprofil, eller eventuelt sånn som jeg har gjort her, at man har sin egen profil for, som er tilpasset da, for materialberegning eller riggplan, eller andre bruksområder. Og sånn er det jo gjerne i en bedrift at de ulike funksjonene i bedriften har ulike behov for verktøy i programmet. Og da er det veldig greit at man kan slippe å ha en masse greier som man egentlig ikke har bruk for på skjermen sin her. I tillegg til det så kan jo også de her profilene veldig greit administreres, altså importeres og eksporteres. Ser på venstre sida mi her i programmet, så er det en original layout
med at du har de hovedverktøyene på venstre side her. Jeg skal vise frem et par av de her i denne videoen. Jeg kan bare begynne øverst med File Access, eller Filtilgang, som et digitalt filkabinett, hvor du da har tilgang til ulike innstillinger. Blant annet så har vi en som går på nylige filer og kategorier helt øverst. Vi har en Explorer som lar deg åpne filer direkte fra C-disken eller D-disken, eller hvor du har filen, og så har vi også et par andre alternativer her. Under kategorier så ser vi her at jeg har tilegnet en kategori arkitekt, men det kan jo også være at man har andre filer som tilhører andre faggrupper, og man ønsker å sortere det, og da er det rett og slett såpass enkelt som at man bare klikker på den, sier at man ønsker å opprette en ny kategori, og så oppretter jeg RIB-kategorien, og da legger den tegningen seg under den kategorien. Og sånn kan man gå gjennom sine nylige filer og plukke og velge og sortere og organisere. Så det blir veldig oversiktlig og greit å finne fram i ja, en ellers rotet filstruktur. Og som jeg var litt inne på tidligere, alle de her verktøyene, de kan man høyreklikke og si vise eller skjule. Og samme greia med alle de her verktøylinjene som vi har tilgjengelig, de kan vi også ganske greit velge å vise eller skjule. Og på den måten så blir det veldig greit å tilpasse sin egen layout. Det neste jeg hadde tenkt å vise handler litt om det her å opprette nye dokument, og så endre de dokumentene ved å ta inn eller endre enkeltside i det dokumentet. Så jeg går på fil, og så åpner jeg de dokumentene jeg skal ha tak i. Slik. Ser at de åpner seg i enkeltstående fana, og dersom jeg klikker på en fil, så er jo det da per i dag ett dokument som inneholder en side. Det første jeg kunne tenkt meg å gjøre er jo å flette sammen de her til ett dokument. Så da kan jeg gå på fil, og så kombinere. Så sier jeg at jeg ønsker å legge til åpne filer, men ikke den ene der. Og så ser jeg også at jeg har muligheten her til å flytte de opp og ned i hierarkiet for å få de i den rekkefølgen jeg faktisk ønsker å ha de. Når jeg er fornøyd med det, så kan jeg bare klikke OK. Og da ser jeg at det åpnes et nytt dokument her oppe, som jeg også kan se på venstre side her, inneholder 6 sider. Nå har jeg muligheten her inne til å si at jeg ønsker å sette inn en tom side, sette inn en annen side, trekke ut side fra det dokumentet her, erstatte side i det her dokumentet her, eller en rekke andre funksjoner som jeg kan gjøre for å tilpasse akkurat det her dokumentet som nå inneholder 6 ulike sider. Så at de her 6 sidene mine har en veldig utradisjonell navnekonvensjon, de heter altså bare 1, 2, 3, 4 og så videre, og det er jo ikke uvanlig situasjon å havne i at man får tilsendt kontrakter, PDF-tegninger, plantegninger, eller hva det måtte være, hvor filnavnet ikke reflekterer hva som faktisk er på tegningen. Dette har Bluebeam selvfølgelig oppdaget, og har et veldig bra system for å rette opp i. Så dersom jeg ønsker å endre denne navnet til noe som faktisk reflekterer seg i titelfeltet, så kan jeg rett og slett si at jeg ønsker å opprette meg et bokmerke på de her sidene. Så jeg sier bare sideområde, velg, så velger jeg meg ut et område som jeg ønsker at tegningen min skal hete. Og da ser jeg at alle sidene mine faktisk har endret navn til det som er representert i titelfeltet. Så Bluebeam søker rett og slett opp titelfeltet, eller det her området i tegningen, i alle dokumenter, så endrer den navnet automatisk. Veldig kjekk funksjon. Når det er gjort, så har jeg også muligheten til å lagre det ut på nytt som enkeltstående file igjen med det her nye navnet. En annen veldig fin funksjon er jo det her med å kunne sette inn linker i dokumentet. For det er jo ofte sånn at du har en plantegning eller et snitt som har de her markørene i seg som refererer til andre tegninger, naturlig nok. Og tradisjonelt sett så er jo det litt sånn en manuell jobb, bla seg frem og tilbake, enten digitalt eller analogt, og finne frem til de tegningene.
Men i BlueBeam så har vi muligheten til å sette inn kobling. Og vise den muligheten til å sette inn kobling. Og da skal vi bruke det dokumentet. Så skal vi velge et sideområde, og det sideområdet som jeg ønsker at BlueBeam skal søke etter i hele dokumentet og opprette linker på, det er jo tegningsnummeret. Så jeg velger meg ut det området, sier OK, genererer, så sier jeg kjør. Og da får jeg opp en dialogboks som sier at 8 hyperkoblinger er opprettet. Og da kan jeg bare gå inn og teste og se. Og det funker jo bra. Ser, hvis vi legger merke til at musa min nå er i vanlig hand når den er utenfor, men hvis jeg tar den over så blir det en sånn aktiv pekefinger og får muligheten til å klikke på linkene og hoppe rett til siden. En utrolig kjekk funksjon som er med å spare tid i en ellers hektisk hverdag. Utover det har vi også en rekke andre redigeringsmuligheter, som for eksempel å fjerne innhold. Så jeg kan aktivere fjern innhold-funksjonen min. Så kan jeg dra ut et område. Og så er det innholdet nå fjernet fra PDF-en. Kan også sette inn tekst. Gul markere. Sette inn revisjonsskyer. Lime inn bilder. Vi har en veldig fin sånn stempelfunksjon her. Sett inn dato og tidspunkt. Og en rekke andre smarte, fine funksjoner. Utover det så kom det i versjon 20 en ny hjelp-kommando. Der man rett og slett kan gå opp her og så kan man søke etter den kommandoen man er på utkikk etter dersom man ikke har den tilgjengelig i layouten. Og så ser vi at hvis jeg søker på sky, så kommer det opp de to ulike skyene jeg har å velge mellom. Hvis jeg løser å fjerne innhold, klikker på fjern, så får jeg opp tre ulike innhold der også. Så det var en sånn veldig fin kommando for å faktisk komme raskt til de oppgavene man ønsker å utføre. Verdt å nevne er jo det her med OCR-funksjon. OCR står for Optical Character Recognition, og det er jo en funksjon for å da ta inn skanna dokumenter, gjerne skanna kontrakter og den type ting. Åpne de i BlueBeam, bruk OCR-funksjon, og når det er gjort så er dokumentet søkbart. Da har vi altså muligheten til å bruke søkefunksjonen i BlueBeam til å søke på tekst eller bilder eller hva det måtte være. Og så er det også en rekke fine andre sånn, små ting man kan gjøre her inne på søk med å blant annet markere alle treffene og ja, automarkere de med gult eller sette opp noe grønne hake på de eller hva man måtte ønske å gjøre. Så der er det en veldig fin automatisering. Helt til slutt så tenkte jeg vi skulle se litt på BlueBeam Studio. BlueBeam Studio er gratis for alle som har kjøpt BlueBeam. Alle versjoner, altså alt fra standard til ekstrem. Og er en skybasert tjeneste med tilnærmet ubegrenset kapasitet. Det man gjør er at man oppretter seg en konto. Og så er det egentlig bare å sette i gang og opprette et prosjekt. Når prosjektet er opprettet, så har man da muligheten til å bruke det akkurat som en vanlig skytjeneste ved å legge inn både IFC, Excel, PDF og flere andre mulige filformater hvor man kan si at jeg ønsker å dele det her prosjektet med andre i prosjektgruppa mi. Når jeg har delt prosjektet, så har jeg også muligheten til å styre brukertilgang, tillatelser og så videre her inne. Og her kan det også organiseres med mappe og kategorier og sånn som man måtte ønske å ha det. Det som er viktig å tenke på med BlueBeam Studio er jo at de du faktisk inviterer til et BlueBeam Studio-prosjekt, altså prosjektgruppa,
De trenger ikke nødvendigvis å kjøpe Bluebeam, men de kan rett og slett laste ned gratisversjonen, og når de da er inne i Bluebeam Studio-prosjektet, så har de faktisk full funksjonalitet og tilgang til alle funksjoner. Så da slipper den problematikken med at alle må kjøpe programmet, men man kan rett og slett bruke det, og så kan de som ikke ønsker å kjøpe det, de kan bruke gratisversjonen med full funksjonalitet. I neste video ser vi litt på hvordan revisjonshåndtering fungerer i Bluebeam Review. Yes, da er vi tilbake. Det var litt kort om dokumenthåndtering og Bluebeam Studio, og det var litt som jeg tidligere nevnte her, at det har utrolig mye fin funksjonalitet inn mot det her med å sortere, kategorisere, legge til linker, bilder og så videre. Nå har jeg ikke tid til å vise all funksjonaliteten i de videoene her, men det blir en liten smakebit i alle fall. I neste video skal vi se litt på revisjonshåndtering. Revisjonshåndtering er etter min erfaring et problemområde, fordi det er ikke alltid slik at arkitekten fører opp sine endringer i revisjonsfeltet, det er en ting. Og så har du et annet usikkerhetsmoment med at man er ute på entreprenør, ja, enten på kontoret til entreprenøren eller på byggeplassen, ikke har helt kompetansen eller programmene for å faktisk håndtere revisjonene og holde et øye med hva som faktisk har endret seg. Dette har Bluebeam et veldig bra system på, og det skal vi se nærmere på i denne videoen her. Ok, så vi skal se litt på revisjonshåndtering og hvordan det fungerer i Bluebeam. Et par ulike måter å gjøre det på, så jeg skal bare vise hvordan vi gjør det da. Revisjonshåndtering, det kan som sagt gjøres på to ulike måter. Finne under dokument og sammenligne dokumenter eller overlapp side. Så hvis vi bare begynner å se på sammenligne dokumenter da, så får vi opp alternativ eller dokument A og dokument B. Så tar vi revisjon 1, dokument 03, og for dokument B så skal vi da gå over på samme dokument, men på revisjon 2. Jeg får muligheten for å gjøre en del innstillinger her. Klikk egentlig bare OK, og så står han og plundrer litt. Og så ser vi at vi får opp en side-om-side visning her, hvor den ene er originalen, og den andre er da revisjon. Ser at vi har 02 her, og så har vi 01. Der. Når Bluebeam sammenligner dokumentet på denne måten, så får vi opp revisjonsskyer rundt det området hvor det har vært endringer i tegninger, rett og slett. Så da kan man jo se det for så vidt ganske greit. Og i tillegg til det så får vi også opp ulikhetene i en liste her nede, markeringslista vår. Hvis jeg klikker på en ulikhet, så ser vi at den blir markert i tegninga. Og da kan jeg også eventuelt legge inn noen kommentarer i lista mi her da, som sier at vegg fjernet. Og så arkiverer det også seg i lista. Også muligheten til å sette en status for å vise om det her er noe vi har fått med oss, noe vi har akseptert eller avvist, eller hva det måtte være. Ser også at status logger seg i lista. Så det er den ene måten å gjøre det på. Den andre måten, som vi var litt inne på, er jo det her med å overlappe side. Hvis vi velger den funksjonen i stedet, så skal vi altså ta samme dokumentet. OK. Så skal vi endre det dokumentet til slik. Da har vi da revisjon 01 som grønn, og så har vi revisjon 02 som rød. Da er det egentlig bare å klikke OK. Og så
analyserer han de siden, eller han legger de opp på hverandre, og så analyserer han da hva er det som er endringene i dokumentet. Når han er ferdig, så får vi opp en visning slik som denne, og ser at det er en litt mer visuell fremstilling av hva som faktisk har endret seg med det røde som revisjon 02, og det grønne som revisjon 01. Så her er det flere muligheter. En annen måte å gjøre det på er jo å bruke sets. Sets er jo en sånn samlefunksjon i Bluebeam som lar deg opprette kallet digitale mappe da, med ulike tegninger og pdf-er i. Så hvis man går på sets, så kan vi rett og slett opprette et nytt set. Og grunnen til at vi gjør det eventuelt kjører revisjonshåndteringen i sets, er jo fordi at da kan vi gjøre det på flere ark samtidig. Så litt mer effektivt å gjøre det på den måten hvis man har en klar struktur på det. Jeg skal i hvert fall legge til revisjon 01, de 6 filene mine. Ok. Da så er det i sets, så får vi opp en automatisk merking på arknavn. Det er jo da titelfeltet. Ok. Vi kan velge arknummer. Ok. Får opp en forhåndsvisning her, ser at det stemmer. Og så ønsker jeg i tillegg til det, så ønsker jeg å legge inn revisjonsnumrene, sånn at jeg får det opp hver gang jeg får en ny revisjon da, fra arkitekt eller rådgivende. Revisjonsnummer, velg. Ok. Og da ser jeg opp at jeg får en samleboks her, hvor arknavn, arknummer og revisjonsnummer er på plass. Så det er egentlig bare å klikke OK. Og så samler det her seg i digital mappe. Hvor vi da kan lagre det som et sett, rett og slett. Og da får vi muligheten til å gjøre det som følgende, at det etter en ukes tid, eller et par ukers tid, så kommer det gjerne et nytt sett med revisjoner fra arkitekt. Da kan vi åpne den fanen her, eller det settet her, og så kan vi si at vi ønsker å modifisere settet vårt. Så ønsker vi å legge til de nye revisjonene i det her settet. Nå skal vi naturlig nok gå for revisjon 02. Og da ser vi at den markeringsboksen vi fikk opp i sted, den kommer opp automatisk nå, fordi vi er i samme sette å jobbe, sånn at Bluebeam da går ut ifra å skjønne at vi faktisk skal, eller at Bluebeam skal hente fram arknavn, arknummer og revisjonsnummer automatisk. Får opp en sånn samleboks her, som sier at aktuell fil er erstattet med revidert fil. OK. Sånn, da ser vi at revisjon 01 er nå digitalt stemplet som utdatert. Sånn. Mens revisjon 02 er da den gjeldende revisjon. Det gjeldende dokumentet. Så nå har vi jo gjort det for alle de her 6 tegningene som vi har inne. Og mens vi nå har samlet de og på en måte lagt de over hverandre, så kan man jo også kjøre en revisjon på de i samme slengen. Og bare høyreklikke og si at jeg ønsker å overlappe de her siden her. Så det vi ser er jo at den
lagre ut en ny fil når vi kjører en slik sammenligning. Har da muligheten til å si at jeg ønsker å lagre den som en enkelt stående fil, eller jeg kan bare ha det her i samlesettet mitt. Så det var to, tre ulike måter å gjøre revisjonssammenligninger på i BlueBIM. Det er selvfølgelig ikke bare to dokumenter man kan sammenligne. Man kan sammenligne både 3 og 4 og 5 og enda flere enn det også hvis man ønsker det. Så i neste video så skal vi se litt grann på hvordan det fungerer med kommentarer og kommunikasjon i BlueBIM. Yes, da var vi tilbake. Det var kort om revisjonshåndtering. Litt ulike måter å gjøre det på i programmet, men jeg vil absolutt anbefale å ta den funksjonen i bruk. Neste skal vi se litt på kommentarer og kommunikasjon. Og det er jo slik at, som jeg var inne på tidligere, en av styrkene til programmet BlueBIM er jo det her med standardisering og deling. Og det gjelder også i aller høyeste grad når det kommer til kommentarer og kommunikasjon via en PDF-tegning. Vi ser litt på hvordan det fungerer. Vi skal se litt på det her med kommentarer og kommunikasjon i BlueBIM, og hvordan det fungerer. Her har jeg da funnet fram en plantegning hvor det har blitt avtalt på forhånd at de ulike faggruppene skal ha sine egne markeringer, og på den måten så skaper du en mer entydig kommunikasjon i prosjektet. Vi ser vi har noen lyseblå, vi har noen gule, og vi har noen røde markeringer her. De tilhører jo henholdsvis ingeniør, entreprenør og arkitekt. Og måten det her blir definert på er jo at du i utgangspunktet har satt opp det her før prosjektet begynner, eller veldig tidlig i prosjektet. Så har du laget de her ulike markeringene med de ulike fargekodingene, og så har du delt de markeringene med resten av prosjektgruppa. Så på den måten så forholder jo alle seg til samme type merking, og det blir veldig lett å lese tegninger og lett å avklare hva som er forespurt av informasjon og kommentarer på en sånn her PDF. For å lage en sånn her predefinert markering, så er det rett og slett bare å ta utgangspunkt i en blank eller en blank markering, en ny markering. Sett ut, skriv en tekst, og så er det å bruke innstillingen for å gjøre den annotasjonen så brukervennlig som du har lyst. Så vi kan endre skrift, vi skal ha litt fyllfarge på skrifta. Det skal være 60% gjennomsiktig. Vi skal endre linjen til svart. Og vi skal ha en liten fyllfarge der og samme 60%. Slik. Når jeg er fornøyd med hvordan den ser ut, så kan jeg tillegge den her arkitekt. Og jeg kan også legge den på et eget lag dersom jeg ønsker det, enten et predefinert lag som ligger der fra før av, eller opprette et nytt et. Ok. Når jeg er ferdig med den, så kan jeg rett og slett høyreklikke, og så sier jeg at jeg ønsker å lagre den i toolchesten min under gjennomgang fra arkitekt. Og hvis vi ser i toolchesten, så har den markeringen nå lagt seg klar her. Og det er jo som alle andre markeringer, eller alle andre ting du legger i toolchesten, det er jo en predefinert markering av et eller annet slag. Det kan være en revisjonssky med noen farger, det kan være en triangel eller en firkant, det kan være et bilde, et stempel,
en pil, egentlig hva som helst. Men du har altså muligheten til å gjøre tilpasninger og lagre de tilpasningene som en mal, slik at kommunikasjonen blir mer entydig. Når vi har gjort det, så kan vi ta en titt i markeringslista vår. Jeg ser at den markeringen vi nettopp opprettet, den la seg helt nederst her. Og så ser vi også at det er da arkitekt som har lagt den inn. Vi ser at det er en kommentar som jeg har skrevet inn. Vi ser hvem som er forfatteren, og vi ser dato og tidspunkt for den her markeringen. Litt lenger bort her så kan vi også se det med lag. Vi lader jo på et eget lag. Så dersom jeg klikker her, så kan jeg da skru av og på alle markeringer som ligger på det her laget i tegningen. Og det gjør det jo straks mer oversiktlig, for etter hvert så kommer det til å bli veldig mye markeringer, veldig mye kommentarer, og da er det greit å kunne sortere og sile ut ved bruk av lagfunksjon i Bluebeam. En annen fin funksjon med verktøy er jo muligheten for å lage dynamiske verktøy, slik som jeg har gjort med det her vedleggsteksten her. Og når jeg sier dynamisk, så sier jeg, mener jeg at den oppdaterer seg for hver gang jeg setter den ut. Veldig handy funksjon. For øvrig, bilder kan man jo legge inn. Ulike predefinerte mengdeuttak, men det skal vi komme tilbake til senere. Det kan man lagre. Ulike symboler og så videre. For øvrig så kommer jo standardutgaven da med en del generelle symboler som arkitekt, entreprenør, designsymboler, dørsymboler, og så finnes det også mange av de her symbolpakkene man kan laste ned gratis fra internett og legge de rett inn i Bluebeam. Når det gjelder de kommentarene som er lagt inn, så har vi jo da, som jeg var inne på, en veldig fin oversikt i lista vår her over hvem som har lagt inn, hvilken kommentarer de har gjort, og dato, tidspunkt, og så videre, og så videre. Det som er en annen mulighet med de her markeringene, det er jo at man kan rett og slett svare de opp direkte inne i Bluebeam ved å enten høyreklikke her, eller gjør det i lista og si svar. Test svar. Ok. Og da kan jeg jo se i lista mi her nede at på den aktuelle markeringen så har det altså kommet et svar. Svaret også fra arkitekt, samme forfatter, svarteksten, og også spesifisert tid og dato for når det her var svart opp. Så her er det mange fine muligheter for å faktisk holde en god oversikt over kommunikasjon i et prosjekt, og ikke bruke utklippsverktøyet og sende det på e-post frem og tilbake. Kommunikasjon for øvrig i Bluebeam er jo også mulig å gjøre i Bluebeam Studio. Det er jo kanskje den aller beste måten å gjøre det på. Og da er det jo, som vi var litt inne på tidligere, bare å opprette et prosjekt, legge ut de filen du skal jobbe på, og invitere de personene som skal ha tilgang. Inne i Studio så har vi muligheten ikke bare til å at alle har tilgang til de samme filene, det er en ting, men man har også mulighet til å opprette en såkalt økt, der man kan samarbeide i samtid på dokumentet sitt. Måten det fungerer på er jo at dersom man har en økt, så kan begge de involverte partene, begge eller flere involverte parter, logge seg inn, og så kan man da velge å ta det over, ja, om du har det på telefon, Skype, Teams, et eller annet samtidig, så kan man da snakke litt rundt de ulike rommene, markeringen, symbolene og så videre.
Og så kan man gjøre nye markeringer i sandtid. Yes, det var litt kort om kommentarer og kommunikasjon i BlueBeam. I neste video skal vi se på mengdeberegning og mengdeuttrekk fra en PDF, og hvordan man kan gjøre det best mulig, mest effektivt i BlueBeam. Jep, det var kommentarer og kommunikasjon. Håper dere så litt hvor enkelt og greit det var å faktisk kunne forhåndsdefinere en kommentar eller en kommunikasjon, og så velge å dele det og standardisere det på forhånd i et prosjekt, sånn at alle forholder seg til en entydig kommunikasjon gjennom hele prosjektet. Det gjør det mye lettere underveis, og gjør det mye lettere etterpå. Neste video skal vi se litt på mengdeuttrekk eller materialberegning. Og det er jo litt som jeg sier i videoen nå, det er ikke nødvendigvis bedre, raskere eller mer nøyaktig enn en 3D-modell. Men av ulike årsaker så er det ikke alltid vi har en 3D-modell tilgjengelig, hverken i form av selve modellen, programmet eller kompetanse. Og da kan det være veldig fint å bruke BlueBeam til dette formålet. Vi ser litt hvordan det fungerer. Vi skal se litt på mengdeberegning i BlueBeam. Det er jo en av de mest verdsatte og mest brukte funksjonene i programmet, og det har veldig mye bra funksjonalitet som er enkel og grei å benytte seg av. Nå er det ikke sånn at det her er enklere eller bedre enn å bruke en 3D-modell, men av ulike årsaker så kan det være at man ikke har tilgang til modell, ikke har tilgang til program eller ikke har tilgang til kompetanse for eksempel. Og da er det jo en veldig fin måte eller en veldig fin ting å kunne benytte seg av BlueBeam. I tillegg til det så er det jo ofte lurt å bruke både 3D-modell og BlueBeam for å kvalitetssikre mengdene, rett og slett. Når jeg jobber med mengding i BlueBeam, så liker jeg å forholde meg til materialberegningsprofilen min. Her har jeg et predefinert oppsett med de verktøyene jeg trenger, og den informasjonen som jeg trenger. Her har jeg da vært inne i oppsettet mitt, og så har jeg laget meg et verktøyscreen, eller et verktøysett. Rett og slett bare vært inne og sagt at her skal jeg legge til et verktøysett hvor jeg kan lagre predefinerte verktøyinnstillinger som jeg kan benytte meg av videre som en standard, både for meg selv og for bedriften der som jeg ønsker å eksportere det her verktøysettet, slik at alle sammen er på samme side når man hente ut mengder. Da skal jeg rett og slett begynne med å ta ut et område. Ta frem til den aksen der. Så skal jeg forandre tekstfargen litt. Skal endre størrelsen. Slik. Vi får arealet litt bedre frem. Så skal jeg legge på et fyll som skal være relativt gjennomsiktig. Utover det skal jeg ta bort et par områder her inne som ikke skal inneholde det her materialet. Slik for eksempel, og slik. Sånn. Når jeg er fornøyd med representasjon, det kan være av hva som helst, betong, tre, flis, hva det måtte være, så kan man kalle det for material. Ja. Og så ser vi også at det er muligheten til å legge det på et lag, enten et predefinert lag som er laget i begynnelsen, eller på forhånd, eller så har jeg også muligheten til å opprette et nytt lag. Jeg kan kalle det her for testlag. Ok. Slik, og da ser vi at den mengden som jeg har mengda opp her, viser seg ned i markeringslista mi med hvilket material det er, hvem som har hentet det ut, hvilken dato og tidspunkt, hvilket lag det ligger på. Et lag jeg for øvrig også har muligheten til å skjule, dersom jeg ønsker det. Hvilket areal det har, hvilket lengde, område, beteller, etikett, og så videre, og så videre.
så har det muligheter for å legge inn den informasjonen man har bruk for. Dersom man ikke finner en passende kolonne for den informasjonen man ønsker å ha inn, så kan man også bruke administrere kolonner til å opprette egne kolonner for informasjon, men også for egne kolonner for å legge til pris på et gitt materiale. Og da vil da du få en enkel kalkulasjon på prisen utifra det arealet man henter ut. Så det er en veldig fin funksjon. Ok, så i de her rommene nå som jeg har tatt bort det originale fyllet, så ønsker jeg kanskje å ha inn et annet type dekke, rett og slett. Så jeg går og henter ut et område. Zoomer meg godt inn. Drar ut et område der. Her skal det da være et annet type material igjen. Kanskje med en skravering. Kanskje en annen fyllfarge. Kan jo være at her skal representere en parkettoverflate. Jeg er fornøyd med materialet mitt. Gå bort. Lagre det. Legg det på enten et predefinert lag, eller et lag vi oppretter i farta. Fornøyd med det. Kan jeg velge å lagre det i verktøyskrinet mitt. Slik. Og ser da at jeg har det materialet tilgjengelig for å bruke videre. Du ser at det materialet her ikke blir lagret av en eller annen grunn. Slik. Slik. Så skal jeg ha ytterligere ett material til. I det rommet her. Slik. Og da skal vi endre på skraveringen. Ta den da. Sånn, ser at jeg må justere de her punktene mine litt grann. Sånn. Fornøyd med utseende og representasjon, så lager vi det. Putter det på et lag. Og legg til i toolchest. Slik. Da har jeg opprettet noen predefinerte materialer som jeg kan plukke og velge i videre når jeg nå skal hente ut flere områder. Slik. Utover det kan jeg også velge å benytte meg av dynamisk fyll. Legg opp en grense for hvor jeg ønsker at fyllet skal stoppe.
bruke malingsbøtta. Vi sånn. Må ha en grense på begge rommene. Slik. Sånn. Så sier jeg at det skal være en type av materiale A, og så bruker jeg det. Sånn. Kanskje skal jeg også hente ut et volum. Finnet med av volumfunksjonen. Sier at for eksempel den veggen her skal være betong. Sånn. Gir den en dybde eller en høyde 2700 mm. Hvis det skal være betong, så kanskje det er greit å gi den en skravering. Og kanskje ikke så tjukk strek. Sånn. Neste veggen, samme type. Slik. En annen funksjon som er veldig fin å benytte seg av er den søkerfunksjonen til til Bluebeam. Her kan man søke etter tekst, eller man kan faktisk også søke etter bilde. Så vi ser, nå har jeg tatt et utklippsbilde av en vask. Og så er det egentlig bare å klikke på søk. Så ser vi at han står og søker litt grann her. Og finner han en 5-6 vasker. Kan jeg velge alle, og så kan jeg velge å si at jeg skal sette en tellermarkering på dem. Ser i lista mi nå at jeg har en tellermåling høy, sant? Jeg tar en tellermåling her nede. Kan klikke meg rett inn i lista og døpe den. Utover det så har vi også muligheten til å eksportere denne lista til Excel eller PDF dersom man skulle ha behov for det. Det er også en veldig bra sånn integrert filterfunksjon i den lista her. Hvis jeg aktiverer den, så kan jeg gå hit, så kan jeg si at jeg ønsker bare å se materiale A. Eller ønsker jeg å se A og B. Bare vaske. Og så videre. Det kan man gjøre på alle kolonnen. Slik at man kan gå og si at jeg skal bare se de mengdene som er i dag. De to siste dagene. Jeg skal bare se de mengdene som er mengder av en gitt person. Og så videre og så videre. Så her er det veldig mye. Det er gode innstillinger og lett å sortere seg frem til hvilken informasjon og hvilke mengder man er ute etter. Av og til er det jo greit å kunne slenge mengdene ut på selve arket. Hvis man har behov for det, så kan man bare markere alt. Si at jeg ønsker å opprette en tegnforklaring. Så kan jeg feste den på arket mitt her oppe. Eventuelt kan jeg gå inn på innstillinger, så kan jeg si at jeg ønsker å se flere ulike informasjoner i den merkingen som ligger på arket mitt. Det man må passe på før man begynner å ta ut mengder av en PDF, er jo at den er kalibrert, og at den er kalibrert i henhold til det som faktisk er tilfelle. I dette tilfellet så er jo min kalibrert 1-8 tommer, men jeg har muligheten til å gå inn og omkalibrere den og si at enten skal den være like et gitt mål som er tilgjengelig, eller jeg kan si at den skal være 1-100, 200,
500 og så videre. For øvrig så har man også muligheten her til å dele opp arket sitt i ulike områder, sånn at mengdene som du henter ut i det området lar seg sortere og kategorisere etter området i lista. Det er jo en funksjon som er veldig aktuell å bruke for å holde en bedre struktur og oversikt over mengder man faktisk tar ut og hvor de hører hjemme. Yes, det var litt kort og godt om mengdeberegning. Masse fine funksjoner, en del ting som vi ikke får tid til å gå inn på her og nå, men bare å teste ut, bruk gratis prøveperiode og finne ut om dette er noe for dere. I neste video så ser vi litt mer på riggplanlegging. Jep, det var lite grann om materialberegning og hvordan det fungerer. Jeg får heller ikke tid til å komme inn på alle funksjonene i de her korte videosnuttene som jeg viser frem i det her webinaret, men her er det absolutt flere muligheter enn jeg klarer å vise frem på kort tid. Helt til slutt skal vi se på riggplanlegging, og riggplanlegging fungerer utrolig bra i Rubin. Mye fordi mengdeuttrekk og kommentarer og kommunikasjon fungerer bra. Og det er jo fordi vi snakker om standardisering og deling. På samme måte så kan man da bruke riggplanleggingsbiten til å standardisere hvilket riggmateriell man som oftest bruker, og som man vet å sette ut en fysisk skalert representasjon av det, sånn at man får kan planlegge godt visuelt i forkant. Vi ser litt på hvordan det fungerer. Vi skal se litt på riggplanlegging. Riggplanlegging er jo veldig anvendelig i BlueBIM, mye på grunn av at du har muligheten til å opprette egne verktøy eller egne verktøysett med det riggmateriellet som du vanligvis bruker, og på grunn av at du har muligheten til å skalere PDF-en og sånn sett få et reelt bilde på om du har plass til det du har tenkt å ha på byggeplassen. Her har jeg funnet fram en skisse av en standard riggplan, et utgangspunkt for en standard riggplan, og så bytter jeg rett og slett over til riggplanprofilen min. Her ser jeg at jeg har tilgang til ulike verktøysett, og det her er jo da verktøy som jeg har laget ganske enkelt og greit. Altså, det er en jobb man gjør en gang, hvor man lager sine egne verktøy i forhold til hva det er og hvilket mål og hvilket funksjon det har. Så lager man det, og så står man da fritt til å bruke det i ettertid som en mer standardisert løsning. Dersom jeg ønsker å lage et element her inne, for eksempel en ny type brakkerigg, så liker jeg å gjøre det på en egen blank side, som nå er skalert til å være 1 til 100. Det er ikke så nøye hva skaleringen er, men det må bare ha en skalering. Og så er det jo sånn i BlueBIM at vi har noen verktøy som heter skisser til skala, og det er da det verktøyet jeg velger å benytte meg av. Så sier jeg skal lage en eller annen brakke på 8 ganger 10 meter, for eksempel. Sånn. Og så skal jeg hive inn en tekst. Og sånn. Så grupperer jeg det sammen så det blir en enhet, og så kan jeg da gi den et navn. Brakkerigg. Sånn. Så kan jeg legge den til i moduler og container, hvis jeg. Og da ser vi at den blir liggende under der.
Så så enkelt kan man da lage sin egen sitt eget verktøy eller sitt eget objekt I forhold til at det har en reell størrelse og en reell representasjon på riggplan. Tilbake til riggplan, så det vel naturlig å begynne å sette ut en kran. Den må jo helst ikke stå I bygget, og den må helst dekke hele bygget pluss pluss. Sånn. Ser jeg at den må eventuelt ha den litt større eller litt mindre, så kan jeg da justere den på tegningen og få ut hvor stor må den faktisk være. Men vi setter den der. Det greit. Så må vi la inn noe utstyr. Vi hiver inn en bøybenk. Det må gjerne kranes på plass. Det greit at den står innenfor radiusen. Må la inn strøm. Både hovedsentral og en del undersentraler. Og også en del kabling imellom. Og den kablingen må jo helst ikke gå hverken under bygget eller under andre objekter som containere. Slik. Så man kan hive inn. Man kan jo I utgangspunktet lage hva som helst. Vi må antageligvis ha opp et byggeplassgjerde. Det jo sånn veldig veldig fort og galt vi gjør det her. Må ha inn og kontorbrakke en eller annen plass. Vi kan hive inn noen vannledninger, noen snuarealer, og så videre. Man kan jo som sagt lage hva man vil. Kan også hive inn den brakkeriggen vi lagde I sted. Så den var 8 ganger 10 meter eller noe sånt. Og den skalerer seg da I henhold til PDF-en vår her som 1-250. Kan ta en side om side visning egentlig bare for å vi ser forskjellen på de to brakkeriggene nå, så ser vi jo at den her som I 1-100 mye større enn den som I 1-250. Hvis man I tvil, så kan man selvfølgelig også sette ut et mål og se. Se at vi får opp riktig representasjon her. Når det gjelder akkurat den her riggplanen og de her verktøyene, så har jo jeg som sagt laget de, og da har jeg bare tatt utgangspunkt I hva som lå på UKO sin hjemmeside I forhold til størrelse og funksjon. Og så har jeg lagt inn hva brakka heter og eventuell bestillingsnummer og bruksområde I informasjonen min her. Og det som skjer da når jeg putter det her ut på riggplanen min jo at jeg får det opp I markeringslista mi her. Da får jeg altså opp I bunn og grunn en ferdig bestillingsliste så lenge vi har navn og nummer riktig. Så bruk Bluebeam til riggplanlegging, absolutt å anbefale. Gir en veldig rask og fin oversikt, og man kan også sitte og leke seg med layout frem og tilbake for å se hva som passer seg best I forhold til kjøreveier, snuplasser, kranplassering, og så videre og så videre. Yep. Det var kort om riggplanlegging. Jeg synes jo den utrolig kjekk, den der
med at du faktisk får opp den markeringslista som i utgangspunktet kan fungere som en bestillingsliste til, til de som leverer riggen. Om det er egne folk eller innleide folk, det spiller egentlig ikke rolle, men det er bare den informasjonen man legger inn i forkant som er viktig der. Det var egentlig alt jeg hadde tenkt å gå igjennom i det her webinaret. Og dersom dere har spørsmål, eller bare har lyst til å ta en uformell prat rundt BlueBIM, eventuelt bestille lisenser eller hva dere ønsker å gjøre, så ikke nøl med å ta kontakt med oss i Neso. Så sier jeg bare tusen takk for meg. Takk for at du så på webinaret, og jeg håper du fikk noe bra ut av det.